Siden 1877 har vi bistått lokale bedrifter. Bidratt til å få de opp på beina. Hjulpet de i gang. Støttet de gjennom gode dager. Og tøffe tider. Når de trenger råd eller hjelp, er vi der. Vi heier på næringslivet rundt oss. Vi ønsker at dere skal holde fokus på det dere egentlig vil. Og utvikle bedriftene videre. Slik har vi tenkt i 140 år. Og slik skal vi fortsette å tenke. Derfor er vi her. Odal Sparebank. Den personlige bedriftsbanken.